dachte dran, also er mir ach, klarer Herr. Ja. Nicht aber den, ja, weicher mich ja. Mario Linda, rei. Na, ich habe mir wichtige Kamera sicher, ich habe mich rei. Wir haben ein Jubiläum Mittag. Bitcoin Edelwaur. Bitcoin White Paper kommt Halloween, tut es noch da. Wenn es selbst die Ende tut es noch da. In Fjord, so hatte ich mehr Kaka in den Studenten. Check dann. Gull. Belackt. Ja. Ich habe mir Licht mal bis jeden Feiern. Ich habe mir Licht da. Und, so der Edel war da, ich Tee. Und da war ich, muss sagen, da war ich stolz zu sehen da. Dann kacke da. Ich habe mir das 10-Jahres-Jubiläum, so war ich Licht checkt, ja, Licht mehr ut da. Stilig da. 10 Jahre. Flera dagen in cryptography we trust. Nej, jeg vil nej, jeg lager ikke selv. Jeg bestilte på Meny. Og de bestilte, jeg trodde jo at de hadde laget. Jeg trodde jo lenge at de, men de bestilte jo igjen noe som heter Kakehuset i Molde. Så Kakehuset i Molde, er de som er har ære for den der. Jeg må jo også si, jeg fikk datteren min til å designe da. Hun er ganske flink til å tegne og lage ting. Så hun tok jo utgangspunkt i noe hun fant på nettet, sant? Og så gjorde jeg små forandringer. Så da ble det slik. Det var jo, dette er jo i, dette var ikke i, dette var i standard sjokoladekaker med litt spesiell gull, jeg kan si det var marsipan, gullbelagt, altså. Ikke metall da, men det så ikke ut som det var etende, men ingen var syke, så det var jo da. Ja, da var den markeringen. En annen ting, ja, det skulle jeg jo hatt bilder, men det har jeg vel ikke. Bitcoin whitepaperet blir presentert på norsk i dag. Det er oversett til norsk. Noen som, han som kommer og som innleder mandag, Torbjørn Bull Jensen, han og kollega, venner, de har oversett Bitcoin-papiret til norsk. Det finner de på kryptografen.no. Da kan de laste den i den norske versjonen. Ja. Jeg har ikke sett på Fandian. Jeg har ikke sett på oversettelsen der, men jeg tenkte at den må også komme på nynorsk. Den jobben skal jeg, hvis ikke andre, jeg skal ta og gjøre den. Tenkte at den nynorsk versjonen, den kan jo da komme 3. januar. For det er to datoer som er viktige i Bitcoin-historien. Det er jo 31. oktober 2008. Ja, det er tre datoer som er viktige. 31. oktober, da ble Bitcoin-papiret offentliggjort. 3. januar 2009 ble Bitcoin satt i gang som IT-system. Den tredje viktige datoen 22. mai. Og det Bitcoin sin nasjonaldag her borte. Og en... Hei! Velkommen! Vi driver og snakker om... Vi har en liten feiring i dag. Bitcoin 11 år. Altså, 11 år siden Bitcoin-papiret ble offentliggjort. Og så, jeg litt urettferdig da, men jeg har nå fortalt hva jeg gjorde i fjor. Da kom jeg med den kaka til studentene. Det gjør jeg ikke i år. 22. mai var den tredje datoen som viktig. I 2010, 22. mai 2010, så skjedde den første bitcoin-kjøpet. Altså, første gang bitcoin ble brukt til å kjøpe noe ekte.
kjøpe varer. Da var det en som kjøpte to pizzaer, og han betalte 10 000 bitcoin. Kan du jo ta en rask hoderegning i dagens kurs? La oss si, jeg har ikke sjekka kursen i dag. La oss si at kursen er 80 000 norske kroner, ca. 80 000 ganger 10 000. Det blir en del. La oss si at det blir noen hundre millioner, faktisk. Så det, 22. mai har også etterpå blitt kalla bitcoins nasjonaldag. Tre datoer. Dette får du ikke spørsmål om på eksamen heller, så det er bare slik. Dette er mer slik fun facts. Over til dagens tema, da. Vi fortsetter med penger slik generelt. Hva er penger? Hva slags krav skal vi stille til penger? Og hvordan er kryptovaluta, da, spesielt bitcoin? Hvordan er det hvis vi prøver å se på bitcoin som penger? Hvordan kommer bitcoin ut? Mer detaljert. Bare voldsomt kort i noen av tingene vi snakket om sist. Så må vi se litt på det vi kan kalle ulike økonomiske skoler, altså retninger. I alle fag er det diskusjon om hva som er det rette. I økonomi, ikke minst. Og det blir ofte kalt ulike skoler. Det er noen økonomer som da sverger til en eller annen teori og idé. Andre sverger til annen forståelse. Det er noen hovedretninger her som vi skal se på. Og så skal vi se på disse her standardkravene til penger. Altså ikke kravene, men hva er penger sin hovedfunksjon? Hva er det viktigste vi bruker penger til? Og så skal vi se på hvilke krav må vi stille til det som skal være gode penger. Altså for at penger skal være gode, hvilke krav må de oppfylle? Vi skal se litt på det som heter grensekostnader. Da tror jeg de må hjelpe meg litt, for dette er vel noe de har hatt en del om, håper jeg. Det er jo en måte å forstå prisdanning på, og forstå hva bør prisen på en vare være, ved å se på grensekostnaden til en vare. Vi kan prøve å se på grensekostnaden til bitcoin. Vi skal regne litt på hva er kostnaden med å produsere en ny bitcoin. Vi skal se litt på kostnadsbildet her. Hva er kostnaden? Og da er det jo da kostnaden med proof of work. Det er det som er kostnaden i dette systemet. Og så skal vi forberede oss til seminaret mandag med å se litt på pengedanning. Altså hvem er det som lager penger i dagens samfunn? Det er jo det som så vidt tittelen på seminaret. Det er jo da hvem skal lage pengene våre i framtiden? Det er heller ikke så enkelt som det kan høres ut som. Tilbake til det vi var inne på siste, om ja, det var Bretton Woods 1944, et voldsomt viktig møte for de fremste økonomene i verden. Slutten av krigen. Det var på et tidspunkt der en så hvem som ville vinne krigen. Så, slik sett, så det hadde jo mye med det å gjøre, men ikke bare det. Det var jo òg fordi at en så at fra forrige verdenskrig, første verdenskrig, til den andre, så var det store økonomiske problemer globalt sett. På de 20-åra vi var inne på hyperinflasjon i etterkrigs-Tyskland. Enorme problem. Skapte egentlig mye av framveksten til nazistene. Vi hadde børskrakk i 1929, som ble alvorlig for mange
med depresjon i 30-åra. Og en del av problemet var jo at pengene var knyttet til gullstandard. Kunne du ikke trykke mer penger enn du hadde gull? Og gull er en begrensa ressurs. Da gjorde jo blant annet så inndrog da USA alt gull fra private for å nettopp for å kunne øke pengemengden. Det er ganske drastisk. Men gullstandarden ble da en tung klamp om foten. Det ble en slags tung fotlenke for økonomien. Og det gjorde det vanskelig å få fart i økonomien igjen. Her vil jo økonomer være uenige, da. Vi kommer inn på det når vi diskuterer de ulike retningene, de ulike skolene. Vi var inne på John Maynard Keynes, viktig økonom i forrige århundre. Den viktigste, må vi si. Det var mange viktige, men han er nok den viktigste. Han var jo en sentral økonom på konferansen, kom med flere forslag. Ikke alt gikk gjennom. Han ville jo vekk ifra gullstandarden, for han så at han mente at i nedgangstider, slik som etter 1929, så var det voldsomt viktig at særlig offentlig sektor setter i gang store prosjekt. Og for å gjøre det, så måtte de jo ha midler. Altså, de måtte rett og slett ha evnen til å trykke opp penger uten at gull skulle være begrensende faktor. Ikke alle er enige i det, da, men vi så jo at det gikk ikke bra når de ikke hadde den evnen. Etter finanskrisen 2008 så hadde jo nettopp starta den evnen, og brukte den, og har brukt den fram til nå. Trykt opp ufattelige mengder med penger. Ja. Altså, det at penger ble frikobla fra gull, underliggende verdier, har gjort at du fikk jo mye større frihet. Og da ble problemet hvordan skal du begrense den friheten? For slipper du det der løst, så vil det jo skape store problemer. Det største problemet de så for seg da når de frikobla seg fra gull, var jo at inflasjonen kom til å bli voldsomt høy. Det ble den for så vidt på 1970-1980-tallet hadde vi høy inflasjon. Vi hadde en inflasjon på 10-12 kanskje i året. Det er ganske høyt, da. Veit ikke hva inflasjonsmålet er i dag. Det er jo det Norges Bank styrer etter. Egentlig har de ett mål som de styrer etter, og det er inflasjonen. Og inflasjonsmålet som da politikerne har bestemt, det er Det var 2,5 fram til i fjor, eller Til to. Ja, 2 Fordi Og hvorfor gikk det ned fra 2,5 til 2? Egentlig var det bare en slik etterrasjonalisering. Sant? Altså, de så da at vi klarer ikke å oppnå 2,5 Jeg hadde problemer med å få inflasjonen høy nok. Så sa de OK. Og det samme i andre land. Det er mer realistisk å legge oss på 2 Jeg tror ikke det var noe like voldsomt dype vurderinger, annet enn at 2,5 er urealistisk nå framover. 2 er mer realistisk. Det merkelige er jo at vi har en kombinasjon av massiv trykking av penger. Ikke så mye i Norge, da. Norge er jo spesielt på flere måter. Jeg synes at oljefondet. Men i andre land, da. USA, EU. Egentlig massiv trykking av penger. De kaller det noe annet, og de kaller det litt kvantitative lettelser. Men i prinsippet er det stor tilførsel av penger. Normalt ville det skape høy inflasjon.
Men nå er det på en måte det motsatte. Inflasjonen er lav. Renten blir òg sånt lave, og i en del tilfeller negative. Altså, du må betale for å ha innskudd i en bank. På den andre sida, hvis du låner, så kan du gjøre det nesten gratis. I noen tilfeller så får du faktisk betalt for å låne. Det er jo helt fantastisk. Det vil si at du betaler tilbake mindre enn det du da låner. Nei, hvorfor er det slik? Det er altså sjøl skarpskodde økonomer klør seg i hodet. For det henger i grunnen ikke, det henger ikke på greip, dette her. At det altså, det er klart at kampen om kommunalen kan jo forklare, hvis det er stor konkurranse da, så vil jo da presse renta nedover. Men det har jo samtidig vært en stor etterspørsel etter lån. Sant? Alle typer lån, særlig bostadlån, da, det er det som er største delen. Men òg forbrukslån, som selvsagt har høyere rente. Da. Men jeg tror ikke det kan forklare alt, nei. En viktig altså, sentralbanken, så det er Norges Bank i Norge, har da et mål for pengepolitikken, og det er inflasjonsmålet. Men samtidig så et av de viktigste virkemidlene deres, det er det som heter styringsrenta. Som vi skal komme inn på i slutten av dagen, tror jeg. Styringsrenta, den blir bestemt på det som heter rentemøte, og det er, jeg tror det er 4 ganger i året. Da kommer sentralbanksjefen og sier at renta blir enten satt opp, ned eller uforandra. Vet dere hva styringsrenta er? Altså renta som bankene får på sine innskudd i sentralbanken. Det er styringsrenta. Det har de kanskje hatt, ja. Hva er styringsrenta i dag, da? Ja, 1,1 eller annet. Så nær som det kan komme, 1,5. Den ble satt opp fra 1,25 i dette året. Og så har sentralbanksjefen, eller Norges Bank, da, har sagt at det vil sannsynligvis ikke bli sett opp i den nærmeste framtiden. Det er mer sannsynlig at de blir sett ned av det, og det er fordi andre land har en lavere rente. Og så er det en annen merkelig ting òg, at økonomi er jo på mange måter uforståelig. Det har de sikkert skjønt nå etter. Det blir jo demret for dere nå etter 3 år, sant, at det er ikke så lett, dette her. Styringsrenta, ja. Når Norge har en høyere styringsrente enn altså Norge har et høyere rentenivå enn mange andre land, fordi det er andre land som har negativ rente til og med. Jeg tror Sverige, Danmark, Tyskland muligens. Normalt så skulle da norske kroner stige i verdi. Altså kursen på norske kroner skulle øke. Altså hvis kursen på norske kroner øker, så betyr det at da blir dollarkursen mindre, sant? Eurokursen blir mindre. Men det motsatte har jo skjedd. Norske kroner har nesten aldri vært så billige som er nå. Eurokursen er over 10. Dollarkursen er over 9. Altså, norske kroner er billige sammenlignet med utenlandsk valuta. Det stemmer heller ikke med teorien om at har du høyere rentenivå, så vil valutaen din bli dyrere. Og det er jo fordi at normalt så skal jo pengene globalt sett søke mest avkastning, flyte til der renten er høyest.
Dette er altfor store spørsmål for oss. Men det er jo en del slike. Det er en illustrasjon på at det er ganske spesielle tider nå, økonomisk sett. Spennende å være økonom, da. Men det er en del årsakssammenhenger her som ikke virker logiske, og som ikke stemmer med lærebøkene. Og derfor, det som er voldsomt interessant nå, og som jeg òg har prøvd å få fram på det seminaret i fjor, og kanskje det i år òg, er at økonomifaget er litt i krise. Fordi gamle forklaringsmodeller ser ikke ut til å holde lenger. Oppstår situasjoner som ikke helt klarer å forklare med anerkjent teori. Ja, Keynes fikk ikke gjennomslag for forslaget sitt om å bryte med gullstandarden. Det ble en indirekte knytning for alle andre valuta enn dollar. Det vil si, dollaren var knyttet til gull i det faste forholdet der. Andre valuta var knyttet til dollaren igjen. Norske kroner var knyttet til dollaren med fast vekslingskurs 7 kroner og 15 øre. Og det var det i flere tiår, helt til dette gikk i oppløsning, sant? At valutaen da begynte å flyte fritt. Vi var inne på det Nixon-sjokket i 1971. Da var det klart egentlig flere år at dette her går ikke lenger. USA hadde trykt opp mye mer penger enn de hadde gull. Det var i ferd med å bryte sammen, så da kunngjorde Nixon at knytningen til gull er slutt. Det han egentlig sa, var at de kan ikke komme og kreve å få ut gull for franske franc og tyske mark, slik som de egentlig kunne. Mens gullstandarden var, det går ikke lenger. Vi bryter det forholdet der. Og valutaen måtte flyte fritt da. Vi fikk to viktige organisasjoner etter møtet i Bretton Woods. Det ene, ja, disse to, det er da IMF, det internasjonale pengefondet, og Verdensbanken. To viktige institusjoner. Begge ble opprettet for å stabilisere global økonomi. Litt ulike roller. IMF omfatter nesten alle land i verden. Jeg er litt usikker på hvor mange land vi har, vet du det? Underkant av 200, er det det? Ja. Jeg skal ta et kjapt søk. Mykje? Er det over 200? Men i alle fall er nesten alle er medlemmer i IMF. 193. I så fall er det flere land som ikke er medlemmer da. Hovedoppgaven til IMF er å stabilisere den monetære, altså pengemessige situasjonen i verden. Det gjør de på ulike måter. Senere, når vi skal inn på valutaveksling, vekslingsforhold, som vi skal bruke egen økt på, så skal vi se at IMF, de har en helt spesiell valuta. Det heter SDR. Den får du ikke du kjøpt noen plass. Den finnes det ikke så mynt eller seddel. Er bare på, ja, han eksisterer bare på en måte bare på papiret. Han er en sammensetning av ulike valuta. Verdensbanken er jo, som navnet sier, en global bank som først og fremst skal gi gunstige lån til utviklingsland, eller land som er i trøbbel da. Ofte er det utviklingsland, trenger jo ikke være der da. Dette er jo da dette vi kan lese om på nettsiden, sant, og det de vil si selv. Også er realiteten ofte litt annerledes da.
Og disse to organisasjonene har fått en del kritikk for at når de går inn og skal hjelpe et land i trøbbel, så stiller de en del tøffe krav. Blant annet, noe av det første de gjør, er offentlig sektor må slankes, må konkurranseutsettes. Sant? Det er på en måte den rådende økonomiske tenkningen da, i dag. Og det kan være tøft for et land i trøbbel, sant? Å måtte skjære ned på offentlig tjeneste. Så der er det egentlig konflikter og ja, problemer. Uansett, to viktige organisasjoner. Så var det da økonomiske skoler. Det finnes jo flere enn de jeg tar opp her, men de to viktigste retningene nå, i økonomisk tenking, økonomisk filosofi, om jeg vil, det er der som du er på en måte arven etter Keynes, og blir ofte kalla keynesianisme. Og de som er tilhengere av den retningen, er keynesianere. Og hovedelementet i den tenkningen er at staten må stå ganske fritt til å kunne trykke opp penger i vanskelige tider. Viktig at staten setter i gang prosjekt hvis det er trøbbel i landet. Fare for at økonomien stopper opp. Nedgangstider. Da må staten ha verktøy som gjør at han kan raskt sette i gang større prosjekt, få bukt med arbeidsledighet, få økonomisk aktivitet i gang igjen. Det er hovedtenkningen i Selvsagt rommer det mye, mye mer, da, men hovedprinsippet er stor tro på at staten er den som må berge økonomien i vanskelige tider. Og det gjør han med å kunne trykke opp penger i første omgang. Det er grunn til å hevde at dette er den vanligste, egentlig den rådende politikken i de fleste land. Altså med visse variasjoner. Men dette er nok det som har foregått de siste 10 årene. Og finanskrisen i 2008 er et godt eksempel på keynesiansk politikk, egentlig. Den andre skolen er den som vi kaller den østerrikske skolen, fordi de fremste personene her var fra Østerrike eller Østerrike-Ungarn. Hvis de, ja, alt etter hvor mye historie de har lest, de vet vel at Østerrike-Ungarn, det var jo egentlig imperium, et stort rike fram til første verdenskrig, da det rakna helt. Men i lange tid så var Østerrike-Ungarn stor makt. Wien var på en måte et sentrum i Europa. Og det er klart at stor velstand, stor makt, stor innflytelse. Mange viktige vitenskapsfolk kom òg ifra Østerrike-Ungarn. Og mange fra Wien. Carl Menger er regna som far til den økonomiske skolen som du kaller østerrikske skolen. Vi husker kanskje at Carl Menger var han som sto for en av de retningene om hva er penger, hvordan blir penger til. Der òg er det to retninger. Så ikke nødvendigvis er sammenfallende med skolene, men de har litt slektskap. Fordi Menger har ment at penger da var markedet som danna. Penger oppstår i et marked. Husker du den andre teorien? Hva var motsatsen til den teorien? Staten, ja. Det var en tysker som heter Knapp. Åh,
han mente at det er staten som bestemmer hva som er penger. Da du egentlig kan si 'money by law'. Altså, staten har myndighet og makt til å kreve inn skatter. Og da, den måten staten krever inn skatt, det er per definisjon penger. Så enkelt. Fortsatt er det uenighet på dette området, sant? Men kanskje de fleste heller til statlig pengedanning. I hvert fall, Karl Menger, han er jo da den fremste representanten for østerrikske skolen. Du har andre viktige økonomer, Ludwig van Mises, Friedrich Hayek. Har du hørt om noen av disse? Alle disse er fra Østerrike-Ungarn. Markedstankegang, markedsliberalisme, kan jeg si, er da hovedinnholdet i denne retningen. Altså stor tro på markedet. Vil ha så liten stat som mulig. Vil ikke at staten skal blande seg inn. Minst mulig innblanding for staten. Fri konkurranse er viktig, men òg, slik som Hayek nå, vil òg ha fri konkurranse om å lage penger. Han mente at dette er ikke en jobb for staten. Det er mye bedre at markedet lager penger, og så får de konkurrere. Se hvem som lager de beste pengene. Totalt motsatt av f.eks. Keynes og den skolen. Stram økonomisk styring, liten offentlig sektor. Mange av disse så gjerne at, eller ser gjerne at en gullstandard eller noe som ligner på en gullstandard blir innført av det. Til tross for de store problemene som vi vet skapte i 1930-årene. Men de har jo forklaringer på hvorfor det ble slik. Og, ja. Når vi skal gå inn på det. Men to viktige retninger her. Og selv om Keynes og keynesianismen har vært den rådende tenkningen, så er det ganske mange som heller til denne. Og når bitcoin kom, så passte jo den, i hvert fall ved første øyekast, så passte den godt inn i den østerrikske tenkemåten. Stram pengepolitikk. Begrensa mengde, ikke minst, omtrent som gull. Bitcoin har jo blitt kalla det digitale gullet, fordi det deler mange egenskaper med gull. Endelig, altså det er visst mye av det. Du kan ikke lage mer. Akkurat som gull, så kan ikke du lage det. Du graver fram, og det er et endelig ressurs. Passer inn på mange måter. Det er ikke statlig innblanding. Det er ikke sentralbanken som lager bitcoin eller kryptovaluta. Det er private penger. Slik sett passer godt inn i Hayek sine tanker om fri konkurranse i pengedanning. Så liberalistene, og da tilhengere av den østerrikske skolen, de omfavner jo bitcoin. Altså, mange av de tidlige tilhengerne var jo da inspirert av de tankene. Illustrasjonen her, den er hentet fra en litt artig tegneserie som heter Bitcoin and Friends. Så hvis de har en ettermiddag en dag der de ikke har noe, de ikke gidder å lese eller noe, så kan de jo gå inn og se på. Det er jo en litt humoristisk og litt skarp framstilling av bitcoin sin tilblivelse og utvikling de første årene. Kjenner de South Park? Vet noenlunde altså sjangeren? Dette er på en måte bitcoin med slik South Park. South Park inspirert bitcoin framstilling. Bitcoin and Friends kan de søke på. Igjen, dette er ikke pensum. Men mye av det som blir framstilt her i tegneserien, er jo forutsett at du vet en del om
om bitcoin og utviklingen. Det at han passer egentlig for dere. De får på en måte reparert det. De ser jo da noen glimt av dette her hadde vi vel i dette har vi vært gjennom det, tenker de kanskje. Kanskje. Det er ikke pensum, nei. Når jeg sier at liberalistisk tankesett preger mange tilhengere av bitcoin og kryptovaluta, så finnes det òg andre alternative framstillinger og så prøver å se andre anvendelsesområder, andre måter å tenke kryptovaluta på enn kalle den liberalistiske. Dette er bare tilfeldig. Dette er en artikkel skrevet av forskere i Sussex. I setter det opp mot den andre mer klassiske tankegangen. Da. Forsøk på å se bruk av blokkjede i et sosialistisk samfunn. Så det er mulig å se bitcoin og kryptovaluta i på andre måter enn bare den rent østerrikske liberalistiske. Så penger sin funksjon. Penger blir ofte definert ut ifra funksjonen. Det er jo egentlig en dårlig definisjon, da. Men det blir jo ofte sagt at money is what money does. Altså penger er det som penger gjør. Og penger har tre hovedfunksjoner. Dette har de kanskje ikke hatt før. Byttemiddel for varer og tjenester. Det heter medium of exchange. Det er lagring av verdier, oppbevaring av verdier. Store of value. Og det er en målestokk, unit of account. For at vi skal kunne danne oss et inntrykk av om en vare er dyr eller billig, så er vi helt avhengig av en målestokk. Akkurat som vi er avhengig av meterstokken for å ha en oppfatning av lengden og bredden på et bord. Og, ja, vi skjønner. Målestokken er ekstremt viktig, og penger er da en målestokk. Og så kan jo den være en god eller en dårlig målestokk. Og det kan være gode og dårlige penger. Da kommer vi inn på kravet til penger. Men ofte finner du denne definisjonen i lærebøkene. Og som sagt, det er egentlig ikke en definisjon av penger. Det er mer dette er da penger. Dette er hovedoppgaven til penger. Da vi må stille spørsmålet hvordan fyller bitcoin og for så vidt kryptovaluta, hvordan fyller de disse tre hovedfunksjonene? Og når jeg sier ting som ikke er pensum, så er dette definitivt pensum. Dette er også viktige spørsmål som vi må stille. Fordi ulike land har definert bitcoin og kryptovaluta ulikt. Noen har definert det som penger. Men de fleste har ikke gjort det. Det er uenighet hvorvidt bitcoin skal oppfattes som penger. Hvis vi ser på bitcoin som et byttemiddel, altså vi bruker det for å kjøpe varer og tjenester. Er det bra penger? Hva vil de si? Altså, vi kan ikke si at det er bra byttemiddel. Jeg strekker meg til å si tja, jeg. Fordi det fins ting du kan bruke bitcoin til. Og det fins jo mange som da har prøvd å reise. Sant? Hvor langt kan du klare deg bare med bitcoin? Reise fra land til land, by til by. Det fins mange slike forsøk. Hvis du er voldsomt bestemt på å gjennomføre ting, så kan du klare det. Sant? Men enkelt er ikke det. Det følger ikke den rollen på i hvert fall ikke like bra som våre vanlige penger. Absolutt ikke. Lightning Network, som vi var inne på, som skal hjelpe på en del av problemet med dagens bitcoin, viser vei, men fortsatt er det et godt stykke.
Det store problemet her er jo blant annet verdisvingningen. Kursen går opp og ned i løpet av dagen, i løpet av minutter. Sant? Store svingninger, det er jo ikke bra. Sant? Du vet jo aldri helt hva du betaler for i varer hvis kursen driver og beveger seg hele tiden. Det er ikke mange som tar imot bitcoin som betaling i dag. Du får jo ikke brukt det. Det er ikke brukervennlig nok, kan vi si. Litt for tungvint. Tungvint å skaffe seg. Litt tungvint å bruke. For liten kapasitet. Kan ikke håndtere mange transaksjoner per nå. Der vil jo Lightning hjelpe på, hvis den etter hvert blir vanlig. Gebyret er for høye for, hvert fall for små betalinger. Vi kan sammenligne med Vipps da. Vipps er gratis, enn så lenge i hvert fall, for betaling under 5 000. Og vi rekna ut for en tid tilbake at en bitcoin-betaling eller overføring, i hvert fall den gangen, kostet cirka i underkant av 5 kroner, 4,80 kroner i norske kroner. Det er i hvert fall mye for små betalinger. For store verdioverføringer, betalinger av store summer, så begynner bitcoin å bli interessant. Og særlig hvis du ser på utenlandsbetalinger, kommer jo til da. En viktig egenskap ved bitcoin og kryptovaluta er at det er ikke reverserbare. Det er endelige betalinger. Har du sendt bitcoin til noen, så er det ikke mulig å gjøre om transaksjonen. Det er ikke slik som kredittkortbetalinger, da du kan ringe kredittkort, så denne betalingen den må være feil. Det var ikke jeg som gjorde den. Noen andre må ha fått tak i kredittkortnummeret. Så vær snill og ikke belast meg for den. Det kan du gjøre. Og så får du enten medhold eller ikke. Men du har i hvert fall en mulighet til å reversere en betaling. Det har du ikke her. Den er endelig. Er det positivt eller er det negativt? For oss forbrukere så er det en fordel at vi kan ha på en måte en sjanse til å gjøre om hvis det var et eller annet feil. Eller, ja. Men for den som skal motta betalingen, la oss si at det er noen som selger varer og tjenester, så er det jo ikke bra. Da har du en usikkerhet. De som betaler med kredittkort, du kan risikere at i løpet av en måneds tid, så kan denne betalingen bli tilbakekalt. Da står jo selgeren der uten betaling. Så alt etter hvem du spør, så er det positivt eller negativt. Som sagt, over landegrenser så er bitcoin på en måte suverent i forhold til dagens betaling. For dagens vanlige betaling, dyrt og tregt, går flere dager. Trenger ingen bankkonto, slik sett raskt kommer i gang, ingen identifisering, i hvert fall for å laste ned i bitcoin-lommebok, det har vi jo sett. Det er først når du begynner å veksle at du så regel trenger å identifisere deg. Sensurfrie penger, det er ingen som sier at deg og deg landet kan du ikke overføre bitcoin til. Da kan ikke du stoppe. Du kan selvsagt gjøre noe i vekslingsøyeblikket, men du kan ikke stoppe transaksjoner. Det har vi jo sett vært innom mange ganger. De er overvåkingsfrie, i motsetning til nesten alle andre betalinger, der noen, mange, har full oversikt hvor vi bruker pengene til, så er disse i praksis overvåkingsfrie. Du må jo sette inn store ressurser for å finne ut mer om bitcoin-transaksjonene. Det er ikke umulig, men vanlige folk og vanlige aktører gjør det ikke. Sikkerhet og robusthet, altså det er et ekstremt sikkert system per i dag.
Jeg tror vi stopper der, og så går vi videre. Og så er det en bitte liten Da fortsetter vi med Vi var kommet til Vi ser på bitcoin i lys av funksjoner, altså pengers funksjoner. Vi er vel enige om at bitcoin egner seg ikke spesielt godt som byttemiddel. Men det er mulig å bruke det, så vi lander på en Tja, er dere enige da? Nei, det er jo ikke mye du kan betale med bitcoin, sant? Så den er ganske svak på det punktet der. Ja, det finnes det jo. I Norge så finnes det jo ikke mange plasser da. Ja. Sant, når det kommer slike tjenester som Norwegian og den Ja, det dotterselskapet deres, så er det klart at det vil jo ha ganske mye å bety, da. Og særlig òg når de da kobler bonuspoeng opp mot krypto. Så blir det jo interessant. Kan du bruke bonuspoeng til å sannsynligvis å kjøpe andre ting da, enn flybilletter? Ja, i USA er det nok atskillig mer du kan få kjøpt bitcoin på i utvalgte land. Men dette varierer ganske mye, da. Det gjør det. Funksjon nummer to, viktig funksjon nummer to, det er penger er en måte å oppbevare verdier på. Må ha den egenskapen for å være gode penger. Her har jeg sagt ja, men jeg kaster jo ut sitt forslag, da, så det er opp til dere å argumentere mot eller være enige. Men bitcoin i dag er et investeringsobjekt. Først og fremst. De som handler med bitcoin, gjør det for investering. Omtrent som du ville ha kjøpt aksjer eller andre verdipapir. Det er dagens rådende bruk. Og i Norge så blir bitcoin og kryptovaluta definert som verdiobjekt. Det heter egentlig formuesobjekt i skatteetaten sitt språk, men det er jo det samme, da. Et investeringsobjekt. Skattemessig blir det behandla på samme måte som aksjer, mer eller mindre, og verdipapir. Jeg tror vi skal Jeg kan ikke love for mye, men jeg tror vi skal komme så vidt inn på hvordan blir bitcoin og kryptovaluta behandla. Hva gjør du hvis du eier bitcoin og du skal fylle ut skattemeldingen? Hva gjør du da? Vi skal komme inn på det òg i en av timene. Og så er det jo spørsmål er det et bra eller dårlig investeringsobjekt. Ja, hvis vi ser litt mer enn fra dag til dag, da det er kjempeusikkerhet, sant, at kursen går opp og ned. Hvis vi ser dette over flere år, så er det ikke mange investeringer som har hatt større avkastning enn bitcoin. Den har jo vært helt enorm den har jo eksistert bare i knappe 11 år. Jo, det er ikke 11 år siden vi kunne handle bitcoin. Det er jo først 3. januar neste år. Og i praksis har bitcoin som investeringsobjekt bare eksistert i la meg si 28 år. I Norge blir bitcoin betrakta som investeringsobjekt og skattemessig behandla som det. I mange andre land òg, men ikke alle. I noen land, jeg tror Japan og de flere land, så blir bitcoin og kryptovaluta definert som penger. Det er jo opp til det enkelte landet å definere dette nye fenomenet.
Og da, de ser jo selvsagt på ulike sider ved dette fenomenet. Og så ser de nok òg hvordan er lovverket på dette området. Får vi mer trøbbel hvis vi definerer disse pengene? Jeg tror de tenker slik. Jeg tror skatteetaten tenkte slik når de definerte bitcoin og kryptovaluta til å være investeringsobjekt, eller formuesobjekt, som de kaller det. Det gjorde de i 2013. Det er noen år siden. Og de har ikke gjort om på den vurderingen. Jeg tror de så på hva er det som skaper minst problem for oss. Jeg tror de så mer på det enn hvilke egenskaper har bitcoin. For det er klart, bitcoin har på mange måter helt tydelige pengemessige egenskaper. Ingen tvil om det. Det ser ut som penger på mange måter. Det ville ikke vært feil å definere disse pengene, men de valgte da å ikke gjøre det. Og jeg tror det er fordi vi får minst problem hvis vi definerer det på samme måte som aksjer og verdipapir. Det tror jeg. Jeg tror det kunne ha skapt litt trøbbel hvis de hadde definert disse pengene, blant annet skattemessig. Hvis de, ja, hvis de veksler til euro, og det gjør de hvis de er ute og reiser, så har de kanskje en del euro tilbake fra vekslingen til neste tur. Så er ikke det slik at når de skal fylle ut skattemeldingen, så må de begynne å rekne om hvilken kurs kjøpte jeg euro for da vi veksla første gangen, og hvilken kurs er den siste jeg har hatt. Har jeg hatt gevinst? Har jeg hatt tap på de euroene? Det slipper du heldigvis med vanlig valuta. Hvis bitcoin var definert som penger eller valuta, så kunne ikke skatteetaten ha krevd at vi skulle rekne ut gevinst-tap på investeringen, på kjøp og salg av bitcoin. Da kan de jo nå, måten de har definert seg på. Aksjer, ja, men ikke på valuta. Fordi hvis euroene dine har gått opp eller ned i verdi, så slipper du å rapportere det i skattemeldingen. Ja. Da må du nå. Ja. Nei. Aksjer er ikke valuta. Altså, aksjer er definert som det skatteetaten kaller formuesobjekt. I samme klasse, samme kategori som da bitcoin. Obligasjoner, jeg vet ikke, det er mange instrumenter som faller inn under den, i den klassen. Ja, negative her er jo at, selvsagt igjen da, store svingninger, store verdisvingninger. Men da, det er hvis vi ser på relativt korte tidsrom, så svinger kursen ganske mye. Hvis vi strekker den perioden til minst et år, kanskje et par år, så er det en relativt tydelig trend. Så langt, må jeg understreke det, så langt opp. Og strekker vi den perioden helt tilbake til 2011-2012, så har det vært en enorm verdiøkning. Bitcoin-kursen, den nådde, altså den var jo, da nå den berømte handelen med to pizza, så da er markerer nasjonaldagen. 10.000 bitcoin for to pizza. Det sier oss noe om verdien av en bitcoin den gangen var noen øre. Første gangen bitcoin var verdt, kom opp og var verdt $1, var jo det en slags feiring òg. Det var i 2011. Da nådde han kalla paritet, ikke hva du kaller det. Altså en bitcoin lik $1. Det skjedde i 2011. Og i 2011 hadde jo òg den første bobla, egentlig. For da kort tid etter, ikke lenge etter at han var verdt $1, så steg han til over $30. Og så krasja han ned til under $1. Den første bobla i bitcoin-historien. Senere har det vært flere. Målestokk, altså, vi ender på ja,
Altså, bitcoin er først og fremst brukt til investering. Den egner seg for å lagre verdier. Jeg tror vi må konkludere med det. Til tross for stor volatilitet, som det heter på fagspråket, så må vi konkludere med at den egner seg til å oppbevare verdier. Er bitcoin en god målestokk for å sammenligne priser? Nei, absolutt ikke. Og igjen, da. Den verdisvingningen og ustabiliteten gjør at den ikke er egnet til å Altså, hvis du skulle være så dum at du oppga prisene dine i bitcoin, så kunne du gå på skikkelig smell. Så det er jo ingen som gjør det. Det vil være livsfarlig. Du må jo oppgi pris på Selv om du tar imot bitcoin, sant, så må prisen være i en annen valuta. Og så regner du om akkurat i øyeblikket. Du kan få lov å betale med bitcoin, og akkurat nå er kursen slik. Og den som da tar imot bitcoin, vil ofte da bare veksle om så fort som mulig for å slippe den risikoen. Så oppsummert bitcoin som byttemiddel for varer og tjenester, tja. Det er jo ikke helt der ennå, men i og med at det finnes en del varer og tjenester du kan få kjøpt for bitcoin, og det finnes en del plasser som tar imot bitcoin, kan ikke vi svare klart nei heller. Si tja. Bitcoin til oppbevaring av verdier, ja. Og bitcoin som målestokk? Nei, absolutt ikke. Kanskje det klareste svaret på det siste. Det er eventuelt langt fram, hvis det noen gang skjer. Og den store verdisvingningen er jo selvsagt fordi bitcoin er en liten valuta. Bitte liten sammenlignet med vanlige penger. Litt å bevege kursen opp og ned. Mulig vi var inne på det forrige, altså tirsdag, så snakket vi vel om at presidenten i Kina nevnte ordet blokkjede. Ikke bare nevnte, han sa at Kina må satse på blokkjedeteknologi. Og hva skjedde da? Bitcoin-kursen skvatt opp 2000 dollar på et blunk. Altså, han klarte å snakke opp kursen 2000 dollar. Lett påvirkelig. Det er òg grunnen til at i USA er det mange som har søkt finansmyndighetene om å få etablere noe som heter ETF. Og det er altså Exchange Traded Funds. Det er fond som da blir handla på børs. Og de har søkt om å få oppretta slike fond der bitcoin, kryptovaluta, er da det som inngår i fondet. Så langt har alle fått avslag. Fordi de vil få inn de store investorene. At hvis du er et stort La oss si norske pensjonsfondet, da. Som da er oljefondet vårt. Oljefondet, de eier litt av nesten alt i verden. Det er deres investeringsfilosofi. De har lyst til å ha en bitte liten del av så mange selskap som mulig, og investeringsmuligheter. Det kan godt hende at oljefondet tenkte vi burde ha en bitte liten del i bitcoin, fordi bitcoin oppfører seg stort sett motsatt av all annen utvikling. Når ting går ned, så går bitcoin ofte opp. Det vil være lurt. Det er slik hedge-tankegang. Da sprer vi egentlig risikoen. Ingen måte i dag pensjonsfondet kunne ha egentlig kjøpt bitcoin. De kan ikke kjøpe bitcoin, slik som vi kan gjøre. Altså, hvor skulle de da ha kjøpt? Hvordan skulle de ha investert i bitcoin? Det finnes egentlig ikke noe instrument tilgjengelig for profesjonelle, altså store investorer. Et fond, egentlig på samme måte som et aksjefond, bare at det her var bitcoin og ikke aksjer. Et fond som var registrert på børsen, kan kjøpes og selges uten problem. Oljefondet kunne ha kjøpt
andeler i det fondet. Og slik sett vært eksponert for bitcoin-kursen, for å hete. Derfor er det så stor interesse for den type investeringer. Og mange har lyst til å etablere. De sier at det her er det kjempemuligheter. Tjene gode penger. Det er så tilbyr det. Men myndighetene i USA, det er jo USA dette her da, de har sagt nei. Og hovedgrunnen deres er dette er for... Det er for store verdisvingninger. Det er en ting, men det er for lett å manipulere kursen. Det er hovedgrunnen til at de sier nei. Og det er klart, historikken viser jo at de har mye rett da. Når en tale fra presidenten i Kina kan få kursen opp $2000, så må vi si at det er lett påvirkelig. Slike fond vil helt sikkert komme, men det kan ta noen år. Det må bli mer stabilitet først. Bitcoin kan du kjøpe på i vekslingstjenester, men bitcoin i seg selv er vel ikke... Hva tenker du på? Ja. Det er et godt spørsmål. Fordi en børs er jo en vanligvis en offentlig tilgjengelig plass for å kjøpe og salge av verdipapir og forskjellige ting. I vekslingstjenester er jo ikke registrert på samme måten. Men i det spørsmålet der, så tror jeg det også, jeg tror det er siktet til hvorvidt du oppbevarer bitcoin eller ikke. Altså, finnes det ulike typer av vekslingstjenester der noen oppbevarer, altså en børs er en handelsplass der selger og kjøper og møtes. Børsen eier ikke aksjene som blir omsatt på denne handelsplassen. I vekslingstjenester derimot, det kan fungere slik at den som tilbyr veksling, da er det vekslingstjenester som kan være selgeren og kjøperen. Så det, altså, svaret på det spørsmålet der er jo da, i vekslingstjenester så har ikke du, er ikke nødvendigvis en møteplass for kjøper og selger. Der er det gjerne vekslingstjenester selv du handler med. En børs er en møteplass for kjøper og selger. Børsen eier ikke, de tilbyr bare den markedsplassen. Det er nok svaret på det, den oppgaven. Men det passer bra at du spør om det nå. Jeg gjorde det. Jimmy. Ikke nødvendigvis. Det kan være det. Men er ikke nødvendigvis. De fleste... Det kan være det, men mange vekslingstjenester er det ikke. Der handler du med selve vekslingstjenester, og de som tilbyr den tjenester. Så finnes det ulike typer av vekslingstjenester. Men en børs er helt klar. Møteplass, kjøper og selger. Ja? Ja. Ja, for at det skal bli mer stabilt, så må flere og flere brukere. Og så er det litt sikk catch 22, høna egg her. Hvis du får inn større investorer, så vil det også medvirke til stabilisering og kurser. Men du får ikke inn deg før du har fått valutaen mer stabil, eller bitcoin mer stabil. Så det er sant. Du ser at det her biter seg selv litt i halen her. Ja, til mer, flere transaksjoner, til flere som bruker det, til større aktivitet, til større stabilitet. Og til flere, det som også påvirker stabiliteten er flere måter å handle, eller bli, det som heter, bli eksponert for bitcoin. Til flere typer handel. Den enkleste handelen er jo kjøp og salg av bitcoin.
som vi har sett på i forsøket vårt i småskala. For et par år siden så ble det òg åpna for opsjoner. Opsjonshandel i bitcoin. De har hatt det i pensum, tror jeg. Opsjonshandel. Nei, hva er opsjoner? Hva er handel med opsjoner, da? Da handler du egentlig ikke den underliggende vara. Det er egentlig bare en kaller det en prisspekulasjon. Altså, spekulasjon høres negativt ut, men la oss ta bitcoin. Opsjoner, de kan enten være short eller long, sant? The Big Short var noen av dere som har sett den filmen. Hva vil jeg si vi mangler et bedre ord, shorta. La oss si bitcoin, da. Hva vil det si? Nå beveger vi oss innpå, men det er like greit å ta det i denne sammenhengen. Hvis de prøver å spole tilbake til opsjonshandel og long short-posisjon. Å shorte bitcoin betyr at du selger egentlig bitcoin før du kjøper. Altså, du går inn på en avtale der du sier at du selger bitcoin i framtiden for den prisen der. Eller feil. Du kjøper bitcoin. Du går inn på en avtale der du sier at OK, jeg forplikter meg til å kjøpe bitcoin 1 måned fram i tid. Til den kursen som da gjelder. Og så selger du egentlig for at du skal tjene penger, så må kursen på det tidspunktet må være lengre enn den er i utgangspunktet. Sant? For i det øyeblikket du går inn på den avtalen, så selger du egentlig bitcoin. Det er den omvendte av først kjøpe og så selge. Sant? Og det er long. Det å ha en long posisjon. Da kjøper du bitcoin. Eller en forpliktelse. Og så selger du på et visst tidspunkt. Short er det motsatte. Selger først, kjøper senere. Du tjener på en slik kontrakt hvis kursen faller. Og en long er jo en vanlig investering. Da tjener du hvis kursen går opp. Dette er instrumentet med å stabilisere prisene. Da tror du òg har mulighet til å Du kan tilby avtaler som òg noen vil tjene på hvis kursen går ned. Så vil du få mer balanse i markedet. Alle er ikke avhengig av at kursen stiger for å tjene penger. Dette er jo mer slik klassisk økonomisk teori. De flere slike ordninger du kan tilby, til mer vil kursen bli stabilisert. Og hvis et slikt ETF instrument hadde blitt tilgjengelig, så hadde det òg hjulpet på stabiliseringen. Helt klart. ETF finnes det ikke for bitcoin, men opsjonshandel finnes det. Det gjør det. Det er mulig å kjøpe slike, gå inn på slike avtaler. Vi har vært inne på dette. I Norge er bitcoin karakterisert på samme måte som aksjer og verdipapir. Og du må skatte av gevinst eller tap. Altså, du kjøper bitcoin på et bestemt tidspunkt. La oss ta det litt idiotiske eksempelet med den bitcoin som den dollaren som de fikk overført. Hvis de skal følge nå er Settika i en litt vanskelig posisjon. Fordi hvis de nå skal være helt lovlydige, og nå blir jo dette tatt opp og det ender jo på YouTube òg, så de er jo stuck. Hvis de skal være helt lovlydige nå,
Så må de registrere kjøpstidspunktet og kursen. Antall bitcoin. Hvis de selger i løpet av året, så må de regne ut gevinst, tap. Og hvis de selger en liten del av den vesle beholdningen de har, men la oss si at de selger hele greia, så må de regne ut gevinst, tap, og så må de føre opp i skattemeldingen. Fordi da finner ikke skatteetaten ut automatisk. Hvis de ikke selger, de sitter da på de sitter og ruger på dem og håper at dette skal gjøre deg rike en gang i framtiden. Det kan jo hende, da. Så må de oppgi dette som formue per 31.12. Så det var kanskje litt dårlig gjort av meg. Det så jo ut som jeg var i vennetjenesten, men de enda jo med at de har fått et problem i fanget. De gjør jo selvsagt ikke noe av dette, sant? Og skatteetaten kunne ikke bryte seg mindre. Men skatteetaten har en idé om hvor mange som eier bitcoin, og de har nok tilgang til analyseverktøy der de går inn og ser på blokkje og prøver å finne ut mest mulig. Sant? De finner ut hva IP-nummeret står bak, hva kommer IP-nummeret ifra. Det er mulig da å si at ok, så mange nordmenn antageligvis eier, så mange adresser da, knyttet til Norge, eier bitcoin. Da har de en viss oversikt over, og så ser de ja, hvor mange er det som har rapportert da. Det er ganske mange færre. Så noen som ikke har rapportert sitter kanskje på store verdier. Det vil være dumt, tror jeg, fordi skatteetaten, det finnes gode verktøy etter hvert. Bitcoin er ikke anonymt. Det vil nok mange få oppdaget, selv de som ikke har oppgitt. Så det å oppgi er selvsagt lurt i det lange løpet. Og hvis de har gevinst på bitcoin-investering, så må de betale 22% skatt for skatteåret 2019. Den skattesatsen har gått ned. Han var 24% i 2017. Jeg tror han var 25 før da. Gått ned til 23 i 2018, altså i fjor. 22 i år. Jeg vet ikke hva planene er. Det er fordi det er et uttalt mål om å senke den kapitalskatten, slik at den kommer på linje med andre land. Fordi det er lettere å flytte kapital mellom land enn arbeid. Ja, da er vi inne på noe helt annet, men skattesatsen er 22%. Og det er noe samme på aksjer, altså gevinst på aksjer. Der er det litt andre utrekningsmåter, men i prinsippet er det samme da. Gevinst, tap. Har du tap, så kan du føre opp det til fradrag. Da er vi på, ja, vi kommer nok ikke gjennom alt, men vi skal se på viktige krav til penger. Altså, hva er det som må til for at penger skal være gode? Og da snakker ikke vi om funksjonen der, da. Vi snakker om egenskapene ved selve pengene. Bør være avgrenset i mengde. Hvis det var helt fritt, altså ingen begrensninger i trykking av penger, så kan vi jo tenke oss hva som vil skje. De blir fort verdiløse. Altså dette er jo det som skjer med hyperinflasjon. Denne her trillion, hva var denne her Zimbabwe-dollaren? Det var 14 nuller, ja. Så i grunn av alt da. Hvis det var helt hvis det går helt over stokk og stein. Viktig at det er avgrenset. Varige er jo også viktige. Her er jo dagens fysiske kontanter kan jo diskuteres. Papirpenger er jo ikke spesielt varige. De er jo ikke, mynta er jo mye mer varige. Kan jo overleve i flere hundre år. Papir. Norges Bank har jo en oversikt over hvor ofte de må skifte ut sedlene. De holder ikke mange år. Så ombyttbar, det som heter fungible, er jo et viktig og ekstremt viktig og litt vanskelig begrep. Vi bruker litt tid på det.
Hva betyr det? Det betyr at en hundrelapp som jeg gir til deg, eller noen annen, er akkurat like god som en annen hundrelapp. De kan byttes om uten at det påvirker verdien. Det var i 1749 så var det i det vi kan kalle en skjellsettende rettssak i Skottland, som på en måte definerte, som ga grunnlaget for dagens måte å behandle penger på. Det var en advokat som het Crawford i Skottland. Han sendte to 20-pundssedler til en eller annen. Sendte det i posten, tror jeg. Han var antageligvis litt redd for at de sedlene skulle komme vekk. Så han noterte serienummeret, nummeret på pundsedlene. Han for sikkerhets skyld så skrev han navnet sitt bakpå òg, bakpå seddelen. Og pengene kom vekk, sant, akkurat. Han hadde jo på en måte grunn til å være redde. Så kom disse pundsedlene, de dukka opp igjen seinere i Royal Bank of Scotland. Jeg vet ikke helt hvordan. Men iallfall så fant de igjen de pengesedlene. Og han gjorde krav på å få dem tilbake. Beviselig var det hans sedler. De kom ikke fram til den som skulle ha dem. Og han kunne bevise at de hadde tilhørt han. Men banken på sin side mente at også det som står på mange sedler, iallfall de engelske sedlene, der står det 'Promise to pay the bearer'. Og de mente at det løftet som står på seddelen, det betyr det er løftet til den som da kommer med seddelen. Og det var jo ikke han som hadde kommet med seddelen. Sant? Det var jo den hadde vært gjennom mange hender før han kom til banken. De mente at de kunne ikke, de hadde bare en forpliktelse for den siste som leverte pundseddelen. Ellers ville det vært litt av et trøbbel for dem, da. Og dette ble rettssak. Og selv om en skulle tro at Crawford hadde en god sak her, så tapte han til slutt. Og hvis han ikke hadde tapt, så hadde vi ikke hatt det som heter fungibilitet. Altså, da hadde ikke penger vært ombyttbare. Da kunne du ha notert serienummeret på 200-lappen og seinere gjort krav på å få den tilbake. Det kan ikke du i dag. Du kan ikke gjøre krav på å få tilbake en spesiell 200-lapp. Du kan få tilbake en hva som helst slags 200-lapp, men ikke nødvendigvis den som du eide. Her var det Crawford, det var eiendomsrett opp mot denne her ombyttbare tanken. Det var de to synspunktene som sto mot hverandre. Og klassisk eiendomsrett tapte her for det andre synet. Og hvis jeg ikke hadde gjort det, så ville det fått store konsekvenser for måten vi håndterte penger på. Ombyttbar. Litt vanskelig, men ekstremt viktig begrep. Penger bør være delbare. Dele opp i mindre enheter. Det er en fordel at de er transportable på en eller annen måte. De bør være vanskelig å forfalske. Det er et hovedkrav til gode penger. Skal vi se på hvordan de står. Bitcoins er mot vanlige penger og gull. Vi tar med gull her òg, fordi gull har opp gjennom historien alltid vært viktig. Enten som penger eller som en referanse for penger. Avgrensa mengde. Vi kan ikke stole på Fiat er jo da våre vanlige penger. Norske kroner, euro, dollar. Vi kan ikke si at den er særlig avgrensa. Det er jo noen sperrer, men det er ikke så mange. Det har vi sett etter finanskrisen.
Kris og gull. Det kommer hele tiden nytt gull til bli utvunnet. Mellom 1 og 2% årlig har det vært i mange, mange år. Bitcoin. Ja, det er en av de viktigste egenskapene ved bitcoin er endelig mengde. 21 millioner, aldri mer, og i realiteten mindre. Og innen, vi vet jo nå at her i dag, ca. 18 millioner av de 21. I løpet av 2027, altså 8 år frem i tid, så vil 99% av bitcoin-pengemengden være frigitt. Da er det bare 1% at å dele ut resten av tiden bitcoin eksisterer. Så det aller meste da er i sirkulasjon, og i løpet av 8 år kan man si at det nest, praktisk talt all bitcoin er tilgjengelig. Løp og kjøp, det skal jeg ikke si, sant? Men de kan gjøre deg en del tanker om, om det der, fordi et normalt teori så skulle da, når det avgrenset tilførsel, tilbå etterspørsel. Så sant etterspørselen fortsetter jo hva, så vil nødvendigvis kursen gå opp. Ja, bitcoin kommer best ut på den. Varig. Vi var inne på det. Sedler er jo ikke spesielt varige. Mynta, ja. Men hverken sedler eller mynta er spesielt viktige nå. Nå er det jo digitale penger som gjelder. Og da er vel det er den ene typen varighet. Og så er det jo også hvor lenge kan vi forvente at norske kroner skal eksistere? Vi har en det er en menneskelig egenskap å tenke at det som er i dag, det vil jo fortsette i all evighet. Derfor er det viktig med historie. Og historien viser da for valuta, hvis du ser på alle typer av valuta, så er gjennomsnittlig levetid 27 år. Det er jo ikke så voldsomt mye. Her er det da store forskjeller. Vi har brittiske pund som har eksistert i mange hundre år. Vi har amerikanske dollar som har en historie på 100-150, jeg vet ikke helt. Ja, norske kroner har vi hatt i 100-150, nei, litt mer enn 100 år. Men så har vi jo valuta som har kommet og gått på atskillig kortere tid. Gull er suveren her. Kjenner jeg fra historiens start. Bitcoin, stort spørsmål. Vi vet også litt om, altså 11 år, eller 11 år, 3 januar da. Det er jo ikke akkurat noe voldsomt imponerende historikk. Ombyttbar? Ja. Vi må si at det fiat er da, og særlig på grunn av rettssaken, fiatpenger. Gull? Opplagt. Gull er på en måte helt har på en måte ingen, du kan jo stemple det sånn, som du kan jo slippe vekk stempel og sånt. Gull er gull. Bitcoin får minus her fordi hver enkelt Satoshi er sporbar og lenket helt tilbake til opphavet. Og her kan vi tenke oss at la oss si at en bitcoin har vært innom i ulovlige tjenester, så blir han på en måte farget, svertet av den tjenesten. Og da kan du også, kunne vi tenke oss at den får litt lengre verdi, fordi det blir kjent at den har vært innom i tjenester som ikke skulle vært. Du kan si at det blir jo sagt at absolutt alle amerikanske, altså 100 dollar sedler, har spor av kokain i seg. Det er sikkert en god del rett i det, men i og med at sedlene er ombyttbare, så vil du har det ikke noen praktisk betydning. På bitcoin så kunne du tenke seg at det får betydning, fordi det er så lett å spore. Delbar. Ja, gull er jo i hvert fall ikke spesielt egnet til å dele opp. Kan jo gjøre det, men det er ikke godt egnet.
Hvalpenger er heller ikke, sammenlignet med bitcoin, da, så er de heller ikke spesielt delbare. Transportable digitale penger er jo i dag er jo ganske bra. Gull, nei. Lite egnet til å transportere. Det er fysisk i all sin framtoning. Bitcoin, ja. Flyter jo mye lettere enn òg vanlige penger. Vanskelig å forfalske. Nei, da finnes det jo en god del forfalskninger og sedler. Det er først og fremst fysiske penger, da. Gull, vanskeligere å forfalske, selv om der òg skjer jo forsøk, iallfall. Bitcoin? Den er svært vanskelig, for ikke å si umulig, å forfalske. Grensekortene. Vi kommer ikke lenger i dag. Vi skulle jo ha gått inn på dette her som tema for seminaret. Hvis de har tid, så anbefaler jeg at de leser denne der hadde jeg tenkt at vi skulle se på. Den har jeg skrevet ut. Litt blogginnlegg på Jeg tror jeg har den med. Håper jeg har den med. Ja. På Norges Bank sin blogg. Vi ser. Det er en bra forberedelse til seminaret mandag, fordi det sier litt om hvordan er det penger blir til. Og hvem er det da som skal lage de pengene i framtiden? Da kan jeg prøve å se på det fram til mandag, og så håper jeg at de Ja, seminaret er jo en del av pensum, da. Det er jo slik sett obligatorisk, men det blir jo òg streama, sant? Så det vil jo være tilgjengelig på video. Jeg håper de har mulighet til å komme klokka 10, ja. Ja, så er det først velkomst, og jeg tipper at første innleder er nok nærmere 10:30. Det passer fint. Flott. Takk for i dag.